Ok, folkens, hjertelig velkommen til en helt ny video. I går så fikk jeg endelig den pakka her. Den har jeg ventet så lenge på. Det er også en veldig spesiell pakke, fordi jeg håper at dere liker dette her, fordi jeg har nemlig designet Knutsen Picker klistermerker. Yes! De her kommer jeg til å selge etter hvert, så hvis du vil, så kan du kjøpe sånne. Her er det 300 stykker som jeg har bestilt. Jeg har ikke fått satt i gang noen nettbutikk enda. Jeg skal prøve å se hva jeg får det til. Men foreløpig så går det an å kjøpe når du møter meg og så videre, for jeg kommer til å ha med et par av dem. Disse her kan du for eksempel la feste på PC-en din. Jeg har allerede gjort det. Så her, her har du et par av dem. Veldig kult. Før jeg skal selge dem, så kommer jeg til å gi bort noen, et par av dem, til noen som på en måte har hjulpet meg veldig mye det siste året. Så de kommer til å få noen sånne her gratis. Disse bestilte jeg på en svensk nettside som heter Stickers App. Da bare lastet jeg opp et bilde av logoen og tekst og så videre. Og så bestilte jeg dem. Så kom de til meg. Veldig bra. Jeg er veldig fornøyd med hvordan kvaliteten ble på disse klistermerkene som da firmaet lagde. På torsdagen skal jeg inn til Mjøndalen for å se på fotballkamp, og da kan jeg få lov til å kjøpe sånn her av meg. Men jeg har satt et sånn maks antall på 3 og 5 til hver person som kjøper. Da bare sier jeg takk for at du så på denne videoen her. Gjerne lik og kommenter ned hva du synes om disse her. Abonner, og så ses vi i neste video. Takk for at du så på.